Alle elever har rett til et trygt og godt skolemiljø som fremmer helse, inkludering, trivsel og læring. Mobbing og skadelig gruppedynamikk har de rett til å slippe. Men hvordan får vi til det? De siste årene har statistikkene vist mer mobbing, ikke mindre. Og samtidig har vi fått mer kunnskap om hvilke konsekvenser det kan få å oppleve mobbing. Det handler ikke bare om hvor vondt det gjør akkurat der og da, men det kan få alvorlige konsekvenser både for helse, utdanning, arbeidsliv og livskvalitet på sikt. Og da har det selvsagt også store samfunnsøkonomiske konsekvenser. Denne plikten til å skape og følge opp de trygge, gode skolemiljøene er omfattende, og arbeidet er ofte ikke så lett som vi skulle ønske. Og derfor har vi laget denne serien med 4 filmer, meint for å hjelpe skolene i dette viktige arbeidet. Men vi klarer ikke å dekke alt innen dette store temaet på denne tida, men vi håper likevel at dere får med dere verktøy og innspill som kan kjennes nyttige i arbeidet. I løpet av denne filmen så kommer der også noen oppgaver der dere setter filmen på pause og jobber med oppgave i lag. Derfor må dere sette av ca. en time til å jobbe med denne filmen. Så her sitter jeg sammen med deg, Selma, som er forsker på OsloMet. Og nå skal vi prøve å bli litt klok på hva dette med mobbing i et fellesskapsperspektiv er, før vi skal videre til å finne ut hvordan en kan følge med. Hva er mobbing i et fellesskapsperspektiv? Altså, helt overordnet så handler det om at vi må se bredt på hele fellesskapet i klassen eller elevgruppa, når vi skal forstå både hvorfor mobbing oppstår, hvordan mobbing utvikler seg og hvordan det liksom foregår, og når vi skal finne gode tiltak for å forebygge eller å håndtere det. Og det betyr jo ikke at vi ikke også skal se på utfordringer knyttet til enkeltelever eller mellom noen få elever, men det betyr jo at det som kanskje noen gang kan se ut som det bare involverer noen få, det kanskje både trigges av og i hvert fall også påvirker det som skjer i hele klassen eller elevgruppa. Det tenker jeg er liksom hovedkjernen i det. Ja, for det er jo mange ulike perspektiv på mobbing, men de er kanskje ikke så motstridende som en kan få inntrykk av? Altså, man må i hvert fall ha flere tanker i hodet på en gang, da. Når det gjelder mobbing, som når det gjelder det meste annet her i verden. Fordi ofte så vil det være samspill mellom forskjellige faktorer og dynamikker. Og vi må se både enkeltelevene og hele klassen, eller gruppa da, for å se hele bildet. Men det kan være greit å ha en litt sånn oversikt i bunn. Hva er disse ulike perspektivene en snakker om? Ja, altså grovt sett så kan man jo si at på den ene siden, eller lenge da, så var mobbeforskningen fokusert på det perspektivet som kanskje flest kjenner til, altså som handlet om individualpsykologiske perspektiver, og hvor man var mye opptatt av å identifisere på en måte den typiske mobberen. Og da så man gjerne etter trekk knyttet til personlighet, eller liksom oppdragelsesstil hjemme, eller noe man liksom, som gjorde at man var disponert da, for det som kalles proaktiv, aggressiv adferd. Altså at man på en måte gjør at mobbing blir en instrumentell, noe man gjør instrumentelt da, for å oppnå et gode, enten sosialt eller materielt, på en måte på bekostning av andre. Og eventuelt for å skade andre. Og at i tillegg da, til de disposisjonene, så hadde man også individuelle personlighetstrekk eller psykologiske dysfunksjoner som gjorde at liksom, empatien var mangelfullt utviklet. Og empatien er jo på en måte det som gjør at vi stagger oss i å såre eller skade andre, ikke sant? Selv om vi får den impulsen kanskje til å gjøre det. Så det er liksom det ene hovedperspektivet. Men så er det jo sånn at vi har sett, og forskningen også har vist, at det er jo mange elever som er involvert
i mobbing, og det også mange forskjellige typer elever, ikke sant, som kan være de som starter mobbeprosesser. Og forskningen da har i de senere årene blitt mer opptatt av å fokusere på sosiale prosesser og sosiale gruppedynamikker som faktisk kan trigge proaktivt aggressiv adferd og sløve ned empati som gjør at vi blir mindre sensitive for de rundt oss, også blant elever, ikke sant, med helt normalt utviklet empati. Paus filmen og snakk med hverandre. Hvordan forstår dere hva mobbing er og hvorfor det oppstår? Da har dere fått snakke om deres forståelse av mobbing, og nå skal vi videre til sosiale gruppedynamikker. Hvilke sosiale gruppedynamikker kan føre til mobbing? Ja, da skal jeg komme med tre eksempler. Og felles det grunnlaget for alle sammen er jo egentlig den forståelsen og det som vi vet, at det å tilhøre en gruppe, det er helt eksistensielt grunnleggende viktig for oss mennesker, ikke sant? Både for å føle at vi er en del av et fellesskap, men også for å føle at vi har verdi, og for å kunne finne og utvikle egen identitet, da. Så for det første så er det sånn at samtidig som det å inngå i en gruppe, som for eksempel en klasse da, samtidig som det gir mulighet til tilhørighet, så bærer det også hele tiden med seg faren for å bli ekskludert. Og dermed så bærer vi også med oss en sånn ulmende frykt for eksklusjon. Og på den ene siden så kan den sosiale eksklusjonsangsten fungere produktivt og positivt på en måte, fordi at den motiverer jo de som er med i en gruppe til å innordne seg normer i gruppa. Men på den andre siden så kan den sosiale utryggheten også bli såpass sterk i en gruppe at den bikker over i en slags sosial panikk. Og da kan resultatet bli destruktivt, fordi den sosiale panikken trigger jakten på noen som kan ekskluderes og skyves utenfor, sånn at de andre kan føle seg trygt innenfor, i hvert fall for en stund. Det var den første, så kommer jeg en til. Ja da. Og den andre handler om hvordan det behovet for å være normal kan sette i gang lignende type dynamikker. Fordi at det skiller mellom hva som er normalt og unormalt, og hvem som er normal og unormale, det er jo sentrale temaer for barn og unge. Og til en viss grad så er det også naturlig og nødvendig, fordi at barn og unge er en sosialiseringsprosess, ikke sant? Hvor man skal lære seg samfunnets normer. Men samtidig så blir det også ofte sånn at i disse prosessene så lager elevene kategorier for liksom, hva som er normalt og unormalt, og så er det noen som må bære byrden da, med å bære det der å være unormal og være avvikeren. På en eller annen måte, og det kan jo handle om klær, ikke sant, utseende eller oppførsel og interesse, det er jo liksom ikke grenser for hva vi kan finne for å liksom peke ut at noen skiller seg ut. Og hvis samholdet i klassen er svagt, så kan det forsterke den dynamikken her. Og der det jaktes liksom på noen som kan være avvikere, og gjennom å skape og markere skiller da, mellom liksom vi som er i den normalgruppa, og den eller de få som er utenfor og avvikere, så skaper for så vidt de elevene i den store gruppa et samhold seg imellom, men det skjer på bekostning av dem som blir satt utenfor fellesskapet, og som blir stigmatisert som unormale og avvikere. Og det tredje eksempel på sosiale gruppedynamikker er? Den er knyttet til identitetsarbeid. Og det er jo sånn at etablering av hierarkier og klikker, det er typiske fenomener i sosiale grupper. Både blant barn og ungdom og voksne. Hvis vi kjenner det godt etter som voksne, så vet vi at det også skjer blant oss. Og en av funksjonene til hierarkier og klikker, det er at de markerer forskjellige identiteter innenfor en liksom stor formell gruppe. Og vi skaper og markerer identiteten vår ved å kategorisere oss selv sammen med dem vi føler oss like, eller kanskje i hvert fall har lyst til å ligne, eller liksom bli assosiert med. Og så markerer vi forskjeller og avstand til andre. Og i barne- og ungdomstiden så er jo utprøving av identitet helt supersentralt, ikke sant? Det er noe av det liksom den jeg er mest opptatt av. Og kanskje særlig fra mellomtrinnet
så blir elevene veldig opptatt av å tydelig markere hvem de og hvem de I hvert fall ikke Og det at vi deler oss inn I forskjellige grupper, med forskjellige stiler og interesser og sånn, det jo ikke et problem I seg selv, men det bare det at disse markeringene av forskjeller, når det blir liksom I form av klikker og statusposisjoner I hierarkier, og det blir så veldig intenst I skoletida, så kan det lett bikke over I sosial utrygghet og negativ samhandling og mobbing og posisjonering av noen få, ikke sant, som nederst på rangstigen. Hva kan vi se I klasserommet når grupper blir preget av skadelig gruppedynamikk? Ja, det jo ikke alltid så lett, fordi generelt så vet vi det at mobbing går jo ofte under lærernes radar, ikke sant? Og også når det skjer I klasserommet. Det jo noe av det som var liksom overraskende egentlig for oss da vi gjorde vår studie og intervjuet elever, hvor mye mobbing som faktisk skjer I klasserommet, med kommentarer og blikk og det, voksne ser det. Uten at de voksne får det med seg, ikke sant? For det kan være på den ene siden at man så opptatt med undervisningen, ikke sant? Det mye som skjer, at du rett og slett ikke bare får det med deg. For elevene vil jo som regel prøve å gjøre det I det skjulte. Det ligger jo liksom I mobbingens natur, at det skal ikke bli sett. Men det kan jo også være at vi voksne har utviklet liksom litt vel høy toleransegrense for hva som greit. Ikke sant? Og særlig sånn kommentarer og slengbemerkninger og drittslenging da. Som på en måte, eller påpenging at noen har gjort feil og sånn, ikke sant? Og så det, det bare kødd, eller det blir liksom en røff jargong da. Og tegn på negative gruppedynamikker, som man kan liksom observere hvis man ser godt etter, så kan jo det for eksempel være hvis klassen blir veldig klikkete, og det lite positiv sosial kontakt mellom vennegrupper. Eller det kan være når man ser at noen få virker veldig utenfor, og kanskje noen elever liksom prøver å gjøre seg usynlige. Det kan man nesten se, da. Jeg har sett når jeg har vært ute og observert, du ser det liksom på at det nesten, man kikker seg litt over skulderen, ikke sant, og vaktsom, og prøver å gjøre seg usynlig. Og så kan det også være, for eksempel, hvis noen som har vært veldig aktive I klassen, plutselig slutter å ta ordet, eller liksom mindre og mindre, kan det skje gradvis også. Eller du merker at stemningen I klassen forandrer seg, eller jargongen blir røffere, eller kanskje mer sånn ironisk og spydig, og det blir mye generell kommentering, liksom. Og så tenker jeg at ofte så det jo liksom en guttegjeng og en jentegjeng som har status som de mest populære. Og hvis man merker at de gjengene begynner å ta veldig mye plass, sånn sosialt, på bekostning av de andre, og tar litt over, da, eller blir veldig sånn sosialt definerende og dominerende, da det liksom grunn til å begynne å jobbe med klassemiljøet. Paus filmen og bruk dette arket. Jobb først individuelt. Tenk på en av klassene du I mye. Se på de positive gruppemekanismene på den ene siden og de skadelige gruppemekanismene på den andre. Og marker på pilen mellom dem omtrent hvor elevene I dine gruppa når det gjelder dette. Sett gjerne også et kryss der du oppdager at du trenger mer informasjon. Etter dere har fylt ut individuelt, kan dere snakke med hverandre og sammenligne. Sett filmen på pause mens dere jobber med dette og se videre etter maks 10 minutter. Det vi har jobbet med nå handler både om kunnskap og holdninger, men dette arket her kan dere også bruke til å følge med på hvordan elevene har det I klassen sin. For I opplæringsloven så står det at alle som jobber I skolen har plikt til å følge med og gripe inn. Den tredje filmen vår, den handler om hvordan vi griper inn. Men nå sitter jeg her med deg, Kristin. Du mobbeombud I Møre og Romsdal. Du også lærer. Ja. Hva det som ligger I dine plikter til å følge med? Det en plikt til å følge med på hva hver enkelt elev har det, og hva de har det sammen på skolen. Og da handler det om å være tett nok på, bry seg om eleven, være litt nysgjerrig på hva som skjer, og ha ganske lav terskel for å bry seg med hva de gjør,
For kanskje så plukker du opp noe I forbifarten, du hører noen ting, eller du ser noen ting, som gjør at du undrer litt over hva det egentlig som skjer her, hvordan har den eleven det egentlig? Så mye av det som skjer mellom elevene, det fanger vi opp I de små, uformelle øyeblikkene, samtalene vi har med dem, og med andre voksne som vi jobber sammen med. Men krever ikke følge med plikter også en viss systematikk? Jo, absolutt. Så I tillegg til det uformelle, det med å være tett på, følge med, bry seg og bry seg om, så må man jo ha et godt system for hva man skal følge med på, hva elevene har det sammen I løpet av et skoleår. Da. Og det kan jo være alt fra inspeksjonsordninger til kartlegginger og undersøkelser av klassemiljøet, skolemiljøet, elevsamtaler, foreldresamtaler. Så at man har en god systematikk på det, det viktig. I dette systematiske arbeidet så bør det kanskje også ligge noe som sørger for at det vi legger merke til og får av informasjon faktisk blir satt ord på og dermed fulgt opp? Ja, det kjempeviktig. Det vi fanger opp og får med oss, det bør være fast tema på teammøter eller på andre møteplasser som vi har I løpet av uka. Hva har vi sett? Hva det som skjer mellom elevene? Har vi fanget opp noen ting? Den siste uka som gjør at det noen ting vi må finne ut noe mer om, noen ting vi må undersøke mer. Men du, de som jobber I skolen også forskjellige. En ser ulike ting, reagerer på ulike ting og på ulike måter. Og det jo helt naturlig. Men hvordan kan en da sikre at en fanger opp alt? For det første så det viktig at man har kunnskap om hva man skal se etter. For det som skjer mellom elever I en gruppe, det ikke nødvendigvis så synlig. Så kunnskap viktig. Men like viktig jo holdninger. Som du sier, vi ganske ulike. Og vi har ulike holdninger til hva barn skal tåle, hva som greit og hva som ikke greit, hva som en krenkelse eller ikke. Og det gjør jo at vi kanskje oppfatter forskjellig. Og det kan jo føre til at vi ikke forstår eller kjenner igjen det som skjer mellom barn, og at mobbing og krenkelser kan gå under radaren vår. Så det betyr at I tillegg til å øke kunnskapen, så må man også jobbe med felles forståelse og holdninger. Ja, for det mange voksne etterlyser jo mer robuste elever, og synes kanskje det vanskelig å forstå at elevene har så store reaksjoner på ting som virker som bagateller og små ting. Men da tenker jo jeg at dette kanskje handler om at vi voksne ikke klarer å fange opp det som elevene her oppleve, og at det som for oss kan se ut som småting og bagateller egentlig gir kjempesterke reaksjoner, fordi at det de føler på avvisninger fra gruppa. Og skolen har jo en plikt til å følge ekstra godt med på de elevene som sårbare. Ja, det riktig. Det viktig at skolen har en felles forståelse av hva særskilt sårbarhet At man vet hvem de elevene på sin skole, og at man har en plan for hvordan man skal ivareta dem. For vi vet jo det at et trygt og godt miljø, det forebygger økt sårbarhet. Mens det motsatte da, det et utrygt miljø, så kan det forsterke sårbarhet. Så jeg tenker vi må slutte å snakke om at barn skal bli robust, så må vi ha fokus på å bygge trygge miljøer rundt dem. Da kommer jeg oppgave om å følge med på elevene sitt trygge, gode skolemiljø. Jobb først sammen I små grupper. Skriv inn på hvert trappetrinn det dere tenker på når dere ser spørsmålet. Begynn nederst på god og gå videre oppover. Etter 10 minutter kan dere presentere svarene dere til hverandre I plenum. Arka blir samlet inn, og skoleledelsen kan bruke dem som utgangspunkt for videre arbeid. Da har vi fokusert på mobbing I et fellesskapsperspektiv, og vi har fått eksempel på hvordan skadelig gruppedynamikk kan se ut. Og dere har fått prøve et verktøy for å vurdere dette I egen klasse. Så har vi jobbet med følge med-plikten og sett at både kunnskap, holdninger og skolen sitt systematiske arbeid viktig for å gjøre dette bra. Men før vi avslutter nå, hva det skolen kan gjøre for å skape de trygge, gode miljøer der mobbing ikke trives?
Ja, da vil jeg si at det aller viktigste, det å bli godt kjent med elevene. Med enkeltelevene, med grupper og med dynamikker I klassen. For det liksom helt sentralt for å klare å følge med. Og det også en kjempeviktig ressurs, både I forebygging og håndtering av mobbing. Og da handler det om å egentlig finne tid, og de gode måtene å gjøre det på. Det handler ikke bare om å se liksom, etter utfordringene, men også se hvilke ressurser det vi har her, hvilke styrker det vi kan spille på, da, både blant enkeltelevene, og hvordan de fungerer sammen som gruppe, som kan hjelpe til å lage de gode fellesskapene, eller lage det gyldige vi I klassen. Og det som litt fint, at dette kan en også gjøre mens en underviser I fag. Og den neste filmen vår, den handler om fellesskapende undervisning, så da håper vi at dere vil bruke den også. Takk for oss, og lykke til!